Ein hartes Stück Arbeit hatte Peace Corps in Biri zu verrichten, um sich nach der überraschenden Vorjahresniederlage gegen Nili Lobel nicht erneut mit dem Ehrenplatz begnügen zu müssen. Nach nicht gerade optimalem Start blieb die Baltic Speed-Tochter nämlich fast 1000 Meter in dritter Spur hängen, musste im Schlussbogen um die nachlassende Lady Hena herum und bekam die bereits enteilte Suit Spin erst kurz vor dem Ziel unter Kontrolle. Unerwartet stark schnitt Miss Divas Crown als dritte vor Park Avenue Cathy ab. Men inn i første sving så er det tre Suit Spin og Gunnar Heggen som har tatt hånd om føringen med fire Lady Hena utvendig. Framme nå via tredje spor kommer da Stig H. Johansson og nummer seks Peace Corps. Og seks Peace Corps som i tur og orden har vunnet lotteriløpet Oslo Grand Prix og selveste Eliteloppet på Solvalla kommer voldsomt framover mot første passering. 1.10 første 500 meter. Spørsmålet er, kan det bli ny verdensrekord? I så fall så skal de da trave 1.11,7, men det er altså tre Suit Spin som er i tet med fire Lady Hena utvendig. Storfavoritten 6 Peace Corps blir hengende ute i tredje spor. Spørsmålet er, kan dette holde da for Peace Corps? Vi har slått verdens beste fotballanslag. Skal vi slå verdens beste travest her i Norge? Det er tre Suit Spin og Gunnar Eggen som er først ut på siste borte langside. Fire Lady Hena gjør et tappert løp utvendig. Hva kan nå nummer 6 Peace Corps gjøre? I underkant av, eller jo, litt i overkant av 1.12 første 1000 meter. Spørsmålet er om det blir verdensrekord. Jeg tror det ikke. Nummer 3 Suit Spin er i alle fall ute etter ny norsk rekord. Så har Stig og Johansson kommet seg ned i andre par utvendig bak fire Lady Hena. Og det er da nummer 1 Miss Divas Crown, hesten til Tom Lund fra Lillestrøm, som ligger i rygg på lederen. Og i det de kommer inn på oppløpet, så er det tre Suit Spin, det er fire Lady Hena, og det er seks Peace Corps. Godt med er også en Miss Divas Clown. Tre Suit Spin gjør et kjempeløp, og så kommer seks Peace Corps på slutten. Med tre Suit Spin, og Gunnar Eggen har fortsatt kontrollen. Blir